Eller slingshot, som betyr sprettert på engelsk. Den finnes i lengde 12,6, 13,2 og 15 fot. Slingshot var utgangspunktet til den konkurransestangen til Knut som ble utviklet til 15. kloss. Det betyr da at slingshot-serien har enorme kastegenskaper, samtidig som at på grunn av den aksjonen den har, bøyer seg djupt nedover. Veldig lett å få bøyd stangen nedover, så er den veldig god å kjøre fest på. Når den vipper på stangen i forhold til de andre seriene, Explosive X1, så vil den kjenne at det er litt mer vekt foran på stangen. Og det er bevisst valgt på grunn av at vi ønsker at stangen skal være veldig lett å bruke ved at den bare stopper, om den stopper stangen der, eller om den stopper den litt lenger frem, det har ikke så mye å si, bare at det kommer en bestemt stopp, så vil den spretterte effekten komme med at stangtoppen slår over med stor kraft, altså slingshot. Og det synes vi at vi har fått det veldig bra på den serien her. Ønsker vi altså en stang som har som tillater kanskje litt mer kastefeil også i gåsøgne, ved at den kan ha litt lengre bevegelser, følge på litt lenger frem, og sånn som de egentlig de aller, aller fleste ønsker å kaste, og det som er naturlig for de fleste, så er slingshoten veldig tilgivelig i forhold til den kastemåten. Ønsker du en stangserie som behersker lett fint sommerfiske, men også har kastegenskaper og kraft nok til tyngre fiske, så er slingshot-serien et veldig godt alternativ. Prismessig, bra. Kastegenskaper, veldig høyt nivå. Fungerer utmerket til laksefiske.